Bjelkene på lastebilen! Lag en lekegrind! Veldig spesialiserte butikker. Kevin, der er du! Abuelita! Går det bra med deg? Ja da. Hvor er lillesøster? Hun måtte på do en tur. Hei, gått glipp av noe? Jeg vet hva som skjer her. Hva? Du la lillesøster gå på toalettet helt alene midt i et kjempebabyangrep. Du burde i det minste vente utenfor døra for å passe på. Det er lunsjmenu. Det ser ut som marerittet endelig er over. Men ikke for meg, som for alltid må bære med meg mine valg av kjærester. Selv om han er mer følsom enn jeg husker. Nei, Veronica, ikke gjør det igjen. Men før du sier noe, unnskyld, du ville fortelle deg om Gretes superkraft. Ai, la meg snakke. Se på dette kaoset. Dere brøt alle Abuelitas regler. Men noen ganger må vi bryte noen regler for å gjøre det rette. Hæ? Jeg er veldig stolt av dere begge. Vent, er du ikke sint? Sjokkert? Ja. Forvirret? Ja. Men nei, jeg kan ikke være sint på dere for å gjøre det rette. Dere reddet livet mitt to ganger. Vi hadde ikke klart uten deg, Abuelita. Du prøvde å stoppe han uten superkraft. Ja, barn trenger grenser, men aller mest trenger de kjærlighet. Au! Og, mamma og pappa vet ikke noe om dette, så kanskje vi kan... Jeg skjønner. Jeg røper aldri en hemmelighet. Moren deres vet ikke at før hun ble født, var jeg nattklubbdanser. Litt for mye informasjon. Enig!